Og jeg har faktisk lyst til å gripe fatt i en litt sånn slitt ting som dere har hørt mye i en annen sammenheng, men som jeg tror faktisk er veldig relevant for utfordringen her. Og det er denne grafen vi veldig ofte har sett om hvordan kostnadsnivået i Norge er ca. 60% over de vi til enhver tid handler med og forholder oss til økonomisk i den internasjonale økonomien. Og hvorfor er det relevant? Jo, det er relevant fordi for det private næringsliv som jeg representerer, så har faktisk Norge klart å fortsette å være konkurransedyktige med et kostnadsnivå som er så mye høyere, fordi vi hele tiden har forbedret produktiviteten vår. Det er årsaken til at Norge har en sunn økonomi med en sånn kostnadsforskjell til andre land. Og så har vi da et system hvor vi har en stor og økende offentlig sektor som opplever veldig mye av økningen i etterspørsel av tjenester i Norge, for det er nesten et umettelig behov på offentlige tjenester, og særlig helse- og omsorgstjenester. Og så har man ikke de samme mekanismene på plass som man har i det konkurranseutsatte næringslivet. For der er det faktisk sånn at med et sånt kostnadsnivå, hvis ikke du hele tiden forbedrer deg, så går du ut av business, da går du konkurs. Ikke sant? Så man er hele tiden påtvunget en forbedring. Man er rett og slett nødt til å stadig forbedre seg og effektivisere seg. Og jeg mener at det er kanskje noe av det litt grunnleggende, den grunnleggende utfordringen i Norge i dag, at vi har et system der du har et så høyt kostnadsnivå på den ene siden og en så stor etterspørselsøkning etter offentlige tjenester, som ikke da har sett den samme graden av innovasjon og effektivisering. Og på et eller annet tidspunkt så er ikke de tingene i balanse lenger, og da klarer ikke vi å opprettholde velferdssamfunnet, og det er det vi faktisk alle vil. Og så er det sånn at skal vi forbedre disse tingene innen helse og omsorg, så kan vi ikke bare kutte, som vi har sett noen eksempler på. Hvis man bare kutter uten å vite hvordan man samtidig skal forbedre, så går det veldig dårlig. Vi kan heller ikke bare fortsette å øse mer og mer penger inn, for at på et eller annet tidspunkt så vil statens utgifter øke mer enn inntektene, og da ender vi opp der hvor visse andre land har havnet. Men det er en kombinasjon av å faktisk klare å effektivisere. Og det som er så fint med når man blir mer produktiv, det er at ting blir ikke dårligere. Det blir faktisk bedre samtidig som man produserer mer for mindre. Og dette er veldig åpenbare ting, men jeg har liksom likevel bare litt sånn behov for å si det. Og det vi ser er at for næringslivet og for IT-bedriftene og andre typer bedrifter som kan levere tjenester inn til dette systemet og være en del av løsningen, så er dette et veldig umodent marked fortsatt. Og det er egentlig veldig merkelig, fordi Norge er et land med veldig generell høy teknisk kompetanse i befolkningen. Vi er flinke til å ta i bruk ny teknologi i Norge. Og vi har faktisk et veldig, sammenlignet med andre land, så har vi også et veldig effektivt offentlig byråkrati. Altså vi har generelt en effektiv og kompetent offentlig sektor i Norge, men allikevel så har vi hengt såpass mye etter på dette området. Lyst til å hoppe til denne her, som er bare også for å male det enda litt ekstra inn. Men det er klart vi blir stadig beskyldt i NHO for at vi svartmaler så fælt. Men det er faktisk en utfordring at vi har en sterkt aldrende befolkning, det vet vi. Det er i utgangspunktet positivt. Hvis jeg snakker i 10 minutter her nå, så har vi alle øket vår forventede levealder med 2 minutter. Det er i utgangspunktet kjempebra, men det betyr at vi får flere og flere eldre mennesker. Og det vi ikke må glemme, det er at det er en veldig stor ubalanse i fordelingen av det. Fordi vi ser veldig store demografiske skift i Norge, hvor noen kommuner er utflyttingskommuner, eller mange kommuner er utflyttingskommuner, og det er de unge som flytter, og det er de eldre som blir igjen. Det dere ser her, de lyse der, det er de minste kommunene i Norge, de kommunene med under 5000 innbyggere. Og dere ser altså om under 20 år så vil halvparten av alle innbyggerne i de kommunene vil være pensjonister. De vil være over 67 år, og så vet vi det at de aller fleste pensjonerer seg til og med før de blir 67 år, så egentlig så er det tallet da av
folk som ikke yrkesaktive egentlig enda mye høyere. Og så det ikke sånn at alle over 67 år pleiepasienter heldigvis, men vi har noen kommuner, en cirka 100 kommuner, hvor vi vil ha et nesten ekstremt forhold, og for å sette det litt på spissen, så blir det nesten bare pleiepasienter og pleierne deres igjen i kommunen, som blir det sannsynligvis ikke, men altså for å sette det litt på spissen, så det noen som på en måte nesten litt på vei dit. Og det sier seg selv at det da kreves det nytenking for å klare å håndtere dette her, men det kreves også en mye større grad av standardisering i det helsetilbudet, og ikke minst så kommer vi til å få en stor kompetanseutfordring. Vi kan ikke forvente at disse små kommunene med en såpass stor omsorgsbyrde som de vil ha, skal ha tilstrekkelig med kompetanse og arbeidskraft rett og slett, og tankekraft i en sånn liten kommune til å løse de oppgavene på egen hånd. Og så lyst til å si enda en ting som litt rart, og det at når vi snakker om dette her med velferdsteknologi, så det en del litt misforståtte holdninger rundt det. Og jeg skrev en kronikk i Aftenposten for en stund siden som jeg kalte for mormor på monitor, hvor jeg prøvde å ta litt tak i det der, fordi for den offentlige helsedebatten, den høres av og til ut som om det eneste saliggjørende å være på sykehjem på en måte. Vi snakker alltid om sykehjemsplasser. Og det selvfølgelig viktig å ha sykehjemsplasser til de som trenger det, men det må jo være enda viktigere å kanskje klare å se hvordan vi kan innrette oss sånn at ikke alle trenger å være på sykehjem. Jeg vil jo anta at hvis det finnes muligheter for gode mellomløsninger der folk kan leve et liv blant sine lenger, så må jo det være mer positivt. Og her kommer velferdsteknologi inn. En annen misforståelse liksom at med en gang vi bruker teknologi, så blir det veldig kaldt og ufølsomt og lite trivelig. Man skal ta et helt sånn banalt eksempel. Et eksempel på en velferdsteknologisk innretning, det en liten sånn sensor i senga di, som varsler hvis du har sengevetet i løpet av natten, for eksempel. Det en veldig enkel greie å sette inn. Det betyr at hvis man da har det problemet, bor hjemme, så i stedet for at man kanskje da uten en slik sensor får besøk eller blir sjekket til en eller to ganger og blir vekket for eksempel, så kan man ha et system hvor man bare da, hvor den alarmen bare går hvis noe skjedd, og da får man hjelp akkurat når man trenger det, og så blir man ikke forstyrret når man ikke vil bli forstyrret. Det bedre for pasienten, eller pasienten skal man ikke engang kalle det, det bedre for brukeren, og det ikke minst utrolig mye mer effektivt for de da som sitter og skal håndtere den vakttjenesten. Og at det noe negativt i det, det har jeg veldig vanskeligheter for å forstå rett og slett. Så jeg tror mye av dette med velferdsteknologi, det handler om arbeidsmåter, og det handler om boformer og hvordan teknologi kan hjelpe til i den dynamikken der. Og så skjer det skjer jo noe og mye positivt, altså en del kommuner har tatt veldig tak i dette her. I Oslo så har vi dette Omsorg Plus-programmet, som et nytt program for å få eldre en helhetslig hjemmetilværelse med trygghet og varsling. Bærum har gjort mye spennende sammen med SINTEF. Noen av dere har helt sikkert hørt om dette med fru Paulsens leilighet og de prosjektene de har kjørt. I Stavanger så har de blant annet brukt sånne GPS-metoder for å vite hvor demente til enhver tid befinner seg, sånn at de kan ha litt større spillerom og gå på tur for eksempel, uten at det farlig, eller uten at de da avhengig av å være overvåket direkte fysisk. Og i Kristiansand og i en del sørlandskommuner så har de gjort eksperimenter med disse, blant annet disse monitoreringssystemene, blant annet dette med sengeveting og fall og andre ting. Men det som litt typisk nå at alle de kommunene jeg nettopp nevnte, hva felles for dem? Oslo, Bærum, Stavanger, Kristiansand. Ingen kom på det? Store, veldig bra. Det store kommuner. Det store kommuner som har ressurser til å sette i gang denne type ting. Og så finnes det også noen unntak fra det, og da det gjerne en ildsjel i en kommune som brenner veldig sterkt for noe, og som kanskje har initiativ til å komme i kontakt med noen som setter i gang en eller annen test. Men det riktig at det skal være sånn? Jeg synes jo ikke det. Jeg mener at det må kunne gå an da å ha et noe mer standardisert opplegg.
Markedet løper foran, som jeg sa i sted. Norge har kommet bemerkelsesverdig kort på en del områder. Andre land i Europa og USA, og vi så nå nettopp Kanada, ligger et godt stykke vei foran. Det er på en måte synd for Norge, for det viser at vi henger etter, men det positive er jo at da er det jo mulig å lære av hva andre har fått til, og forhåpentligvis kanskje kunne ta i bruk noen av de samme løsninger som man ser fungerer andre steder, for så annerledes er vi jo ikke her til lands når alt kommer til alt. Og så ligger det et veldig stort økonomisk potensial i dette her. Vi tror at smarthusteknologi kan spare norske kommuner for over 6 milliarder kroner i året. For en kommune som Bærum for eksempel, så har de beregnet at for dem utgjør det 136 millioner kroner. Det er store penger når man legger dette sammen. Men så er det også en del sånne barrierer til dette her som vi da samtidig må tørre å ta tak i. Nå nevnte ministeren dette her med at det er veldig vanskelig å se personopplysninger på tvers. Noe av det handler om litt, i mine øyne, litt misforstått personvern. Jeg synes det er veldig rart at det skal være, nå har jo det fortsatt blitt litt endret med disse skattelistene også, men at det skal være lettere for en lege på et akuttmottak å finne ut hva jeg tjener enn hvilken blodtype jeg har. Da er det et eller annet som er misforstått med personvernet vårt. Og dette med systemer som ikke snakker sammen i vår tidsalder bør heller ikke være, jeg synes ikke det er greit. Ja. Og det er klart at hvis det er sånn at enhver på en måte, IT-direktør på et sykehus eller annet være skal få bestemme sine egne standarder, så sier det seg selv at da blir det forskjellig. Men at behovene i forhold til hva slags type tekniske løsninger man trenger fra et sykehus til et annet, at de skal være veldig, veldig forskjellige, det har jeg vondt for å tro. Så at det må kunne gå an og lage et system med en eller annen minimumsgrad av standardisering som gjør at alt kommuniserer med hverandre, for så å kunne ha rom for individuelle tilpasninger der det er behov, det må kunne være mulig, og skal man ha sånne standarder, så må faktisk noen tørre å bestemme, og alle kan ikke få gjøre som de vil. Men sånn er det i alle andre deler av samfunnet. Altså, jeg jobber i Telenor. Tenk hvis hvert Telenor-kontor skulle ha sitt eget IT-system, så ikke vi kunne være i kontakt. Da. Det ville jo aldri tillates. Ikke sant? Og det er aldri noen som ville finne på å foreslå det heller. Hvorfor skal det da være sånn innen helsesektoren? Jeg fatter ikke det. Jeg synes det er veldig, veldig rart. Og det må bare noen gjøre noe mer, rett og slett. Så det var det. Så... Deilig å bare stå og si hva jeg vil. Yes. Så nevnte ministeren dette med Hagen-utvalget, og det er et veldig, vi synes det både i Telenor og NO, at dette er et veldig, veldig godt stykke arbeid. Her er det en masse gode forslag, og det er jobbet veldig bredt. Altså, her handler vi om hvordan vi kan mobilisere frivillig sektor, det er snakk om teknologistøtte til omsorg, fremtidens boligløsninger, det tar for seg dette med innovasjon i omsorg, og også dette med omsorg som næring, og hvordan kommunesektoren kan bli en krevende kunde. Og jeg tenkte jeg skulle dvele litt grann ved det siste til slutt her. Samtidig som Hagen la fram sin rapport, så har også NHO gjort en rapport, eller gjort en undersøkelse sammen med Tekna, som er utført av et dansk konsulentselskap som heter Damvad. Og kom jo frem til det for så vidt ganske åpenbare, men så skal jeg komme til noen løsninger etter hvert. Og det åpenbare er at ja, det er et enormt næringspotensial innen denne sektoren. Det er et potensial som ikke utnyttes. Den offentlige etterspørselfaktoren er den viktigste driveren, men er også den største barrieren. Og det grunnene til det er at det er for mange små innkjøpere som ikke har nødvendig kunnskap og kompetanse til å være en god bestiller og til å forstå hvilke løsninger som markedet kan levere. Ikke sant? Dette med å også forutse behov i tilstrekkelig tide. Så hva skal til? Jo, altså, som jeg startet med å si da, innledningsvis, så er det noe med at det med marked og konkurranse, det er faktisk fundamentet for at folk har et insentiv til å forandre seg og forbedre seg.
Og når det norske industrien og næringslivet har klart å effektivisere seg til et nivå hvor vi klarer å opprettholde kostnadsnivået på 60% over våre samarbeidspartnere og faktisk 30% over det nordiske nivået, så er det fordi det har vært mye effektivisering, automatisering og produktinnovasjon og prosessinnovasjon. Og da er det veldig rart at, liksom, at den dynamikken som er så fundamental for å få til det, den, hvorfor skal den da være fraværende hvis vi erkjenner at det er nødvendig å få til innovasjon innenfor dette området. Selv om jeg tror de aller fleste gode nordmenn er enige at vi skal ha et offentlig helsevesen, og det skal ikke stå på hvor god råd du har, hva slags tjenester du får, det er vi alle enige om. Så det er ingen som sier at ikke det skal være en lik og offentlig finansiering i bakkant av dette her, men det er likevel fullt mulig å skape dynamikker som fremmer innovasjon gjennom konkurransemekanismer. Og det er også sånn med innovasjon at innovasjon innebærer risiko. Hvis du skal gjøre noe nytt eller utprøve ny teknologi, så er det alltid en risiko forbundet med det. Og det er vanskelig fordi det offentlige har jo også en slags rolle i å minimere risiko. Og man blir jo veldig, veldig lett kritisert hvis man har satt i gang et prosjekt eller noe som viser seg å ikke levere i tilstrekkelig grad. Så da må vi ta tak i det dilemmaet der, da, og så må vi finne noen gode mekanismer som kan sikre at offentlige innkjøpere faktisk er insentivert til å ta litt risiko og prøve noe nytt. Og det vi foreslo i denne undersøkelsen vi la fram, eller den rapporten vi la fram, det var at det kanskje bør settes av et slags tilskuddsfond, da. Vi har foreslått at det kunne vært i størrelsesorden 500 millioner fra 2015 og utøkes til 1 milliard mot 2020. At man rett og slett lagde et fond som var til for å gi rom til innovasjonsorientert offentlig etterspørsel innen helse- og omsorgssektoren. Og så punkt nummer tre er dette med kompetanse. Det er ikke rimelig å tro at alle offentlige innkjøpere ute i en kommune skal kunne være tilstrekkelig kompetente til å vite alt som finnes ute i et såpass omfattende marked som dette her er. Og da må man ha en eller annen slags kompetansestøtte. En idé er jo å lage en dedikert enhet som for eksempel kunne vært underlagt DIFI, men det er sikkert mange gode måter å gjøre det på, men at man faktisk tar det på alvor og innser at det offentlige trenger kompetansestøtte for å klare å være gode innkjøpere. Og helt til slutt så er man selvfølgelig avhengig av at det finnes en overordnet og godt forankret, ikke minst, strategi for at dette er noe vi vil i fellesskap, med tydelige målsetninger for hva man skal oppnå ved å begynne å operere på en litt annen måte. Og så må det være forstått og forankret både på politisk nivå og på administrativt nivå, og både på statlig nivå og på kommunalt nivå. Det høres kanskje mye ut, men det bør være fullt mulig å få til. Så helt til slutt, her er i hvert fall noen av de tingene vi gjør i NHO-regi, for det er klart at jo mer man snakker sammen, jo mer forstår man hverandre, og jo bedre blir det. Her er to eksempler på det. Denne konferansen i dag er for så vidt et godt eksempel også på det samme. Men i hvert fall, NHO har sammen med KS laget et nasjonalt program nettopp for å bidra til denne leverandørutviklingen som jeg nettopp snakket om. Det handler om å stimulere innovasjon i offentlig innkjøp. Det handler om å tilføre nødvendig kompetanse. Og ikke minst, det handler om å løfte frem de gode eksemplene, så vi kan lære av hverandre og hva som fungerer og ikke fungerer. Og det til høyre her, det er da noe som heter Arena Ny Omsorg, som ble startet av Abelia, som er NHOs bransjeforening for kunnskapsbedriftene. Og så har det blitt utvidet til et samarbeid med høyskolen i Gjøvik. Der var jeg i fjor faktisk og holdt et foredrag, og det var så morsomt, for der har de gjort en veldig smart ting. De har laget et studie hvor de kombinerer IT-teknologi og sykepleie. Er ikke det genialt at ingen har tenkt på det før? Hvis du slår de to studieretningene sammen, så har du faktisk potensialet for å gjøre noe med omsorgsteknologi. Veldig, veldig smart. Så de har et kjempespennende miljø på Gjøvik som jobber med dette her. Og dette handler veldig mye om å gå fra ord til handling. De setter folk fra offentlig, frivillig sektor og næringsliv sammen. Og så har de sånne 30 timers intense workshopper. Jeg tror de så vidt sover og spiser, men det er veldig intenst. Og så skal de på slutten av det faktisk komme fram til helt konkrete forbedringer som kan implementeres i helsesektoren. Det er veldig, veldig konkret og veldig bra. Og en god ting som jeg håper at flere av dere kommer i kontakt med. Har jeg 1 minutt til å fortelle en liten historie?
Jeg bare kom på den faktisk nå mens jeg sto her, men den er så godt symbol på noe av det jeg snakker om. Da jeg begynte i Telenor, så fikk jeg en mail etter 3 uker om at nå kunne jeg ikke sende e-mail lenger, for mailboksen min var full. Og det synes jeg var veldig rart, for jeg hadde bare vært der i 3 uker. Og så sa jeg, hvordan kan det ha seg? Nei, for at jeg hadde en sånn begrensning på 500 megabyte på mailboksen min. Og så spør jeg meg, hvordan kan det være? Hvis jeg åpner en Gmail-konto på nettet, som jeg kan gjøre på 2 minutter, så får jeg jo 32 gigabyte, altså 64 ganger så mye, helt gratis. Ja, nei, men du skjønner, vi har en avtale her med EDB Ergo Group, og den har den begrensningen på serverkapasiteten. Ok, og da må jeg bare si altså at når selv i Telenor, og kanskje nettopp i Telenor faktisk, at man kan klare å påføre seg selv sånne begrensninger, fordi man holder seg med ideer som kanskje var relevante på 70- og 80-tallet, ikke sant? Så tar man det med seg i bagasjen, og så sitter man og selvpåfører seg helt unødvendige begrensninger som ikke hører hjemme i dagens lys i det hele tatt, ikke sant? Og hva skjer? Andre konkurrenter, de suser rett forbi og sitter ikke og sletter mail i stedet for å lage innovative produkter, mens jeg må sitte ryddig i mailboksen min. Det er en fillehistorie, men jeg synes den er et så utrolig godt symbol på det vi snakker om. Så folkens, la oss for Guds skyld bare kvitte oss med bagasjen. Innse at dagen i dag byr på så mange fantastiske teknologiske muligheter. Vi må gripe dem, og vi må klare dette bedre, og vi må gjøre det sammen.